Her, sånn. Sånn. Her han stopper, ja. Ja, det fordi det ikke sitter. Åja. Hvor du ser om du trykker krana? Nei. Den helt fri, den. Det krana tett da, I hvert fall. Ja, Så den ikke renner noe. det helt sant. Det var lurt at vi skal være. Men det jo en skikkelig... Det der jo skikkelig kran, da. Sånn blir det jo. Når det rørleggere som fikser for oss. Det blir bra, dette. Det romjul her på Lindalandet. Dagene mellom jul og nyttår, når tiden går litt saktere. Og alt som haster ellers I året, det får lov til å vente. Snøen har lagt seg igjen. Dette sesongens andre brøyting her hos oss. Den første rakk vi ikke å filme, den måtte bare tas der og da. I dag det gårdsgutten som sitter bak rattet. Og traktoren, ja, det en Massey Ferguson 35. Ikke fordi den var planen, men fordi den blei løsningen. David Brown 995. David. Vår arbeidshest gjennom mange år. Han står stille nå. Parkert I jordkanten, der den antagelig blir stående lenge. For første gang på lenge det ikke Daviden som tar seg av vinterjobben. Massey Ferguson 35 har midlertidig blitt hovedtraktor her på Lindalandet. Altså midlertidig, det et viktig ord. Så setter han kursen nedover veien. Vår private vei omtrent 600 meter en vei, altså 1,2 kilometer tur-retur. Det høres kanskje ikke så voldsomt ut, men når snøen tung og bakken kommer på slutten, da kjenner både traktor og fører det. Veien slynger seg rolig nedover, gjennom et lite skogholt, og her blir lyset dempet og stillheten tettere. Motorlyden blir nesten hul mellom trærne, og snøen faller litt annerledes her inne. Den blir mer samlet og mer seig. Nede på bunnen av veien samler han opp snøen. Han tar med seg det som ligger igjen etter brøytingen nedover. For her vet vi det allerede. Alt kan ikke bli med helt opp. På vei opp igjen begynner det å bli tyngre. Ikke dramatisk, bare seigt.
på den faste snøplassen sin. Det er her vi alltid legger igjen det som blir for mye, for ingen traktor, i hvert fall ingen gammel, bør tvinges mer enn nødvendig. Snøen skyves av, pusten tas igjen, og motoren får gå litt på tomgang. Dette er ikke et nederlag, det er erfaring. Siste strekningen opp, den går lettere nå, uten all snøen på slep. Plutselig så åpner landskapet seg. Skogen slipper taket, lyset kommer tilbake, og Lindalandet ligger der oppe og venter. Tilbake på gårdsplassen er jobben gjort. Altså for denne gang da. Men det er også her erkjennelsen kommer. Massey Ferguson 35 kan ikke være hovedtraktor her hos oss. Ikke nå. Kanskje ikke uten hjelp. For når temperaturen kryper under -5, da nekter den å starte. Motorvarmeren har ikke virket på mange år, og dieselpumpa den lekker som jeg sier. Og alt dette vet vi jo. Vi har bare håpet litt, som man ofte gjør. Men en operasjon eller to må til, og det skjer ikke i vinter. Dette var en romjulssprøyting, rolig og ærlig, uten heltemot, men med realisme, slik småbruksliv ofte er. Så takk for at du ble med oss ut i snøen og langs veien, og hjem igjen. Og velkommen tilbake til Lindalandet.